Salme 21 til sangmesteren, en salme av David. Herre, kongen gleder seg over din makt. Hvor høyt han jubler over din frelse. Det hans hjerte ønsket har du gitt han, og det hans lepper ba om har du ikke nektet han. For du har møtt han med velsignelse og lykke. Du satte en krone av gull på hans hode. Han ba om liv, og du gav ham det. En langt liv for evig og alltid. Stor er hans ære, fordi du frelste han. Høyhet og herlighet har du lagt på han. Du har gjort han til velsignelse for evig. Du fryder han med glede for ditt åsyn. For kongen setter sin lit til Herren. Han rokkes ikke for den høyeste er nådig. Din hånd skal finne alle dine fiender. Din høyre hånd skal finne de som hater deg. Du vil gjøre de som er brennende ovn når du viser ditt åsyn. Herren vil oppslukke de i sin vrede. Ilden vil fortære de. Deres livsfrukt skal du utslette av jorda. Deres etterkommere blant menneskenes barn. For de har lagt opp onde planer mot deg. De har uttenkt onde råd. De skal ikke makte noe. For du får dem til å vise ryggen når du gjør ferdig din bue mot deres ansikt. Reis deg, Herre, din vrede kraft. Vi vil lovsynge og prise ditt storverk. Amen.